Da er det klart for Kalle sitt kontraktfestede minutt på scenen helt alene. Vær så god. Åja, jeg ikke klar. Det med minutter, da det begynt. Ja, da det beste til å sette i gang, da. Hva skal skje nå? Ta brillene på. Noe på gang. Blir det akrobatikk? Stønns og magi? Eller kanskje mann med hår av tang? Han har synskap diksjon. Ansikt av gumm. Ben lagd av gelé. Showprodusent. Ta sjekket det frem. Og talentspeider. Følg med. Kalles Hallo! Kveldens episode. Kalle løser Rubiks kube. I blinde på 30 sekunder.